Med Israel for fred søker venner av Israel som vil bli fast for Israel. Du blir fast for Israel når du gir faste månedlige bidrag til informasjonskampen som MIF kjemper for Israel og for det jødiske folk. Du kan selv sette opp en fast betaling i nettbanken din. Eller du kan registrere avtalegiro elektronisk på mif.no/fast. Ta dette steget opp for Israel nå. Trapp opp for Israel og bli fast for Israel. Sammen så kan vi gjøre det politisk korrekt i Norge og stå opp for verdens eneste jødiske stat.